I'm 16. Første prosjekt, og nå skal vi lage glassteak, kjøttdeig. Og dette her merker jeg aldri sett før. Matmester. Meget interessant, hvordan kutter man salaten? Mamma, skal du vaske salaten? Vi har litt eksperthjelp. Ja, litt eksperthjelp, ja. Ja, du må skille salaten. Du kan godt kutte den først, og så putte den. Skille salaten. Nå skal vi da putte smør i panna, som nå er varm. Og da bruker vi da samme kniv, det er egentlig ikke så lurt. Vi pleier å bruke sånn der steikspade, men det har jeg ikke funnet enda. Nå putter vi dette smøret oppi. Oi, det var veldig varmt. Oi, oi, oi. Åren. Ja. Dette er fullt mulig, ja. Kanskje den styggeste salaten noen gang kommer til å se. For den er liksom sånn mørkegrønn, og ikke sånn... Og der har vi en rusenbratt. Her har vi... Det er litt varmt. Her har vi morderen. Det er gøy å lage mat! Ja, den går kuttet av halve agurken da, men... Taco original. 400 gram hakket oksekødd. Skal vi putte vann opp i første, eller? Ja, sånn. Sånn, og sånn. Så må man blande det godt i. Se nå, for det er under her. Jeg bokser opp den. det er sånn bokser åpner. Hvordan bruker man den? Nei, det er det. Jo, sånn er det. Og Eivind snakket akkurat med seg selv. Som vanlig. Se, nå skal jeg se på sin skills. Nå må jeg gjøre sånn igjen da, men... Sånn. Se nå. Dette var et veldig godt tips. Aldri ta den ut da. Vi tar den sånn saved. Så får vi med minst mulig gubbi. Gjør den søtt litt. Du bør ikke spise den, for den er stekt. Ja, jeg ser det. Egentlig skal dere vaske hendene før dere gjør det her, men det... Skal vi varme det? Nei. Nei, det er ikke sånn. Det tar så lang tid. Nei, vi må ringe til henne der Santa Maria og si at det var dårlig kvalitet, fordi de knuste. Oi, nå er det sånn der kamera... Nei, batteri som blinker her. Det vil si at det er lite batteri. Og derfor sier jeg og Eivind, Jørgen og Eivind, takk for oss! Ja, får du vil. Ja, må du ha kommet 5 minutter.